logaritmer. La oss se på følgende eksponenter med 10 som grunntall. 10 første, det er 1. 10 opphøyd i tallet der. La oss regne det ut. 10 opphøyd i 0,3010. Med 4 desimalers nøyaktighet så er det her lik 2. La oss regne ut det her. 10 opphøyd i 0,4770. Og med 3, med 4 desimalers nøyaktighet så er det her 3. Dette er 4. Og dette er 5. Det tallet her har fått en egen notasjon. La oss kalle det her bare for log 2. Det betyr at log 2 er altså 0,3010 med 4 desimalers nøyaktighet. Så gjør at denne ligningen kan skrives på formen 10 log 2 er lik 2. Tilsvarende for denne her så er log 3, det er lik 0,4770 med 4 desimalers nøyaktighet. Og med den notasjonen så kan denne ligningen skrives 10 opphøyd i log 3 lik 3. Og tilsvarende for disse andre. Og det her gjør at vi kan motivere følgende definisjon for logaritmen. Logaritmen til tall x, det er den eksponenten vi må opphøye 10 i for å få tallet. Altså for å få x. Så det her betyr at i dette tilfellet her så er x'en lik 2. Så 10 opphøyd i log 2 er lik 2. Og tilsvarende for de andre. Dette er altså med 10 som grunntall. La oss se på en tilsvarende situasjon med e som grunntall. Det betyr at vi, i stedet for 10 så har vi altså 2,7, 1, 1828, 1828 og så videre. E i nullte er 1. E opphøyd i tallet der er 2, 3, 4 og 5. Og la oss kalle denne eksponenten, kaller vi for ln til 2, som er lik 0,6931. Og det betyr at denne ligningen kan skrives på formen e opphøyd i ln til 2 er lik 2. Tilsvarende for denne her, ln til 3, det er lik 1,0986. Altså e opphøyd i ln til 3 er lik 3. Så i streng analogi med tilfellet vi hadde med 10 som grunntall, så definerer vi akkurat det samme med e som grunntall. Og da har vi ln her. Da er det underforstått at vi har e som grunntall. Det kalles den naturlige logaritme, ln. Og her er det log når vi har 10 som grunntall.